President. Jeg har lyst til å takke innledningsvis interpellanten for denne viktige interpellasjonen. For det en viktig debatt, og jeg ikke enig med samferdselsministeren som henviser denne type debatter til en gang hvert 4. år, hvor vi altså skal diskutere den brede samferdselspolitikken. Det viktig at disse temaene settes på dagsordenen. Og dette en særdeles bred vinkling, som også interpellanten har reist i denne interpellasjonen. Det dreier seg jo om fornyelse av hele samferdselssektoren vår. Så faller Kleppa for fristelsen til i et av sine svar å komme med det gamle om at valget dreier seg i grunnen om man vil ha infrastruktur eller skattelettle. Ja, da må det jo være et paradoks for denne statsråden at nettopp denne regjeringen drar nytte av en av de skatte- og avgiftsreduksjoner forrige regjering gjennomførte, nemlig fjerningen av investeringsavgiften. Det beløp seg til faktisk 9 milliarder kroner av de 23 totalt som regjeringen foretok i skatte- og avgiftslette. En kjempeinspirasjon og aktivitet i privat sektor, og som skapte altså en ny vekst i norsk økonomi, som denne regjeringen har dratt nytte av. Jeg har heller ikke registrert noe ønske fra denne regjeringen om å gjeninnføre investeringsavgiften, men de veldig flinke til å kritisere at vi gjennomførte det. Der lærte man vel antagelig litt fra det famøse forslaget om å innføre konjunkturavgift i en regjering Kleppa satt i tidligere. Det riktig som Kleppa sier, og det har jeg sagt mange ganger fra denne talerstol, pengebruken øker. Ja, det riktig, og vi har vært med på å stemme for hvert øre og mer til. Spørsmålet vi må stille oss hva får vi for pengene? Og vi får altså mindre for pengene enn vi har fått før. I tillegg så har vi et annet fundamentalt problem som jeg har lyst til å fokusere litt på, og det at på 80-tallet så gikk faktisk 8% av statsbudsjettet til samferdselstiltak. Det har vært en jevnt fallende kurve helt siden det, og nå ligger vi altså på 2-3%. Og jeg tror det her fundamentale forhold som vi nødt til å se på, og det fordi at ressursene til samferdselsinvesteringer de styres paradoksalt nok av den aktiviteten disse skaper, og ikke ut fra den økte lønnsomhet det vil bety med bedre veier og jernbane. Det altså en fullstendig mangel på sammenheng på hvordan etterspørselen etter bedre veier skapes, og hvordan investeringene besluttes. Og da det at vi har sagt at vi bør da tilstrebe ordninger som i større grad frikobler samferdselsinvesteringene, slik at de i mye større grad kan konkurrere med privat sektor. Og gjør vi det, ja, så blir det i makroøkonomiske termer et forhold som mer hører hjemme innenfor det vi kan kalle for pengepolitikken, og ikke det slik det i dag innenfor finanspolitikken. Men da det altså en del grep vi nødt til å ta, og det betyr blant annet mer helhetlig planlegging, det betyr større sammenhengende prosjekter, korridorvis, og hvor man utnytter alle synergier. Det igjen fordrer at vi fristiller etatene, slik at de får mye større frihet til å utnytte både den slakk som ligger i fremføring av prosjektene, men også egne ressurser. Og det fordrer en helt annen finansieringsmodell. Kall det gjerne prosjektfinansiering, som hyggelig nok Arbeiderpartiets landsmøte nå har vedtatt igjen. Men også gjerne med private. Vi fascinert av OPS-modellens suksess. Jeg oppfatter at statsråden gleder seg over tilstanden, men avisene viser jo oss det motsatte. Det mange som ikke gleder seg. Så må jeg nok si til slutt, jeg skal ikke referere fra interpellasjonen,
Men det spørsmålet som interpellanten stilte på slutten, det har vi ikke fått noe forsøk på svar på.